Hei, jeg heter Thomas Disset. Du kommet til Deluxe Filmstanden. Noe av de tingene vi har her I år noe som heter Relamp fra Vision Smith I USA. Det en LED-innsats for traditionelle tungsten Fresnel-lamper. Dette for en 650. Her har vi en til en 1 kW. Det finnes også opp I 2 kW-lamper. De enten tungsten eller dagslys. Fullstendig dimmbare, går direkte på 230 volt-system og kan dimmes I vanlig dimmerær. Det en erstatning for tradisjonelle tungstenpærer. Man plukker ut pæra I Fresnel-kasteren og gjerne tar ut reflektoren for å få plass, for den bygger litt mer. Setter den rett inn I pæresokkelen, fordi at den har identiske pæresokler. Dette på en 650 og tilsvarende her på en 1 kW og opp til 2 kW-lamper.